Ja, nå har du jobbet litt med sykkelen siden vi sånn sist. Ja, det har jeg. Forklar. Ja, når vi hentet denne stein, så var det jo, så viste jo Hasse oss at det lakk bensin med en gang han skrudde opp bensinkranen. Ja. Og da så vi at det ramt bensin ut av gasseren, rett og slett. Så mye at vi ikke turte å starte den gangen. Men han har brukt den i sommer og kjørt den, så den burde kunne starte og gå. Altså hadde det ikke vært for at denne lekkasjen ikke var der. Ja. Nå har vi tatt av gasserne, ultralydsvaske alt med hjelp av bror min Arvid. Han er god på sånt. Ja. Så han gjorde jo det sammen med meg en kald kveld i garasjen. Også, men vi fikk det på plass. Ja. Men det er et ordentlig slit å montere gassere inne i ramma på denne sykkelen. Ja. Så jeg har slitt mye. Ja. Nå har vi jo satt vi løst tanken oppå. Men det finnes en metode for hvordan man tar inn den der og får den ned. Får satt på sammen med innsugsmanifold. Pakninger, alt dette har jeg gått gjennom for at det skal være så tett og riktig som mulig, at det skal være litt spenst i det. Ja. Og saken er at når det blir gammelt så blir det stivt, og når det er stivt så får jeg nesten ikke rørt på det. Nei, riktig. Sånn at får jeg noe dyttet på plass, så løsner det et annet sted. Jeg skal ikke si mye mer om det. Nei, vi er jo mer enn klare til å få prøvd den. Har vi koblet på alt av slanger og sånt nå, eller? Jeg har koblet på alt av slanger, og tror de er riktige. Ja. Jeg tok jo bilder før jeg tok dette fra hverandre. Ja. Man kan selvfølgelig si hvor komplisert kan det bli med en sylinder og litt gammel 80-tallsteknikk. Nei. Men det kan være nok til at jeg blir ganske gæren i humøret. så vi har gjort det riktig. Jeg har kjøpt Yuasa batteri, ordentlig dyrt batteri. Takk og kjennelsen, med all respekt for så vidt for Biltema, for de er fortsatt av betydning i livet mitt. Ja, absolutt. Men jeg skal ikke gå tom for strøm her hvis jeg kan slippe å kikke i gang denne sykkelen. Nei, det er jeg jo enig i, og det er kjekt å ha selvstarter, så nå er vi allerede der at vi skal prøve den. Ja, nå skal vi prøve. Ja. Nå skal jeg først lukke opp bensinkranen, og så se om bensinen blir på innsiden eller ikke. Ja, fordi det som skjedde da vi skrudd på den, for vi var jo litt sånn, er vi for feig nå? Skal vi bare prøve litt likevel, selv om Hasse sa det han gjorde? Så prøvde vi å skru på, og det spruta jo rett og slett bensin ut av den. Ja. Jeg tenkte på at det festet vi aldri på film, men nei, men det her ramte ut, og det kom ifra et eller annet rundt her. Vi klarte ikke å skjønne helt hvor, men jeg tror ikke det kom fra ledningen og overgangene. Men nå prøver jeg meg. Ja. Om skal være der. Og det er bensin i tanken. Det er bensin i tanken. Den er nesten fullere enn det jeg liker. Ja. Men eller for jeg har stått sykkelen her ved garasjeporten, så vi kan trille den ut hvis noen skulle gå mot vår. Men der kommer det bensin. Der rant det fortsatt. Ikke bra. Nei. Hvor kom det derfra? Plutselig kom det. Så ut som det var her. Det kom ovenifra her, for dette her kommer ifra. Så ut som det kom her, trykket. Ja, dette er like ille som det var. Det. Så her blir det ikke noe prøvestarting, Stein. Men åpne den en tur til, så vi ser hvor det kommer fra. Ja. For det så ut som det var slangen der. Ser det ikke ut som det renner fra den slangen da? Fordi at det flytter seg bort da? Fordi slangen var litt stiv. Ja. Så tenk om det var så enkelt. Ja. At det bare er slangen. Men da henter vi en ny slange. Jeg har fersk vare. Da tok vi og satt på bare en annen slange her, og se om kanskje svaret ligger der. Så hvis vi åpner den nå da. Ja. Det drifter under den nå. Men det kan være noe som renner av fra det som ikke søkes da. Jeg synes det er for mye til at det er bare det altså. Hvor dripper den da? Midt under. Jeg ser ingen der. Det ringer jævlig med bensin her nå. Fra både ene og andre siden her. Hvis du lukker den da. Nå lukker jeg den. Jeg skjønner ikke hvor det er samfunnet. Slutter jeg å rømme? Nei, det drypper fortsatt. Nå kan det drypte. Altså, nå kan det ha vært over.
Hvis det overfylt i kamera, så er det jo gærent, for dette det skal jo ikke være. Nei. Ja. Og, og petteren vippet bassene opp ned og blåste inn i dem for å sjekke om den faktisk lukka. Ja. Og de lukka. Ja, så da virka det. Nå slutter det å dryppe der. Hvis det slutter å dryppe nå, så kan du skru igjen på en gang til. Skal vi se. Vent litt da. Jeg skal ta... Jeg har en hodelykt. Ja. Skal vi se. Nå har jeg kjørt på med litt bremserens her for den. Sånn. Nå er det en enstaka dråpe i ny og ned, liksom. Ja. Som kan være... Ja, så det vi ikke vet er om det... Altså, da har, hvis det var fra i stad, så har det sluttet, så har det rent vekk. Nå har det rent vekk. Så da så lukker jeg den opp en gang til. Ja, da prøver vi igjen. Det drypper fra den slangen innpå der, og det drypper fra den slangen her. Tror jeg. Skal vi se. Overløpsslangen. Ser ut som det er fra den. Og fra den inne der. Der drypper det. Men vi skal se litt foran her. Sånn. Nei, det kommer fra lenger opp. Sånn. Det kommer fra overgangen til flottørkameraet her. Altså. Sånn. Ja. Nå det renner ikke noe så mye. Det... Jo, det renner nesten like mye nå som du gjorde. Sånn. Ja. Nei. Da er... Da må man av igjen da. Da må man av igjen, da må jeg rett og slett kjøpe nye pakninger da. Ja, jeg tror svaret ligger i pakningene. Kanskje pakningene er for dårlige. Ja. For du bytta ikke pakningene? Nei, jeg bytta ikke pakningene, for de så egentlig ok ut. Ja. Ja, men da tror jeg det er bare å skaffe seg nye pakninger. Jeg tror ikke det er noe annet svar på det altså. Ja, det kan jeg ikke gjøre. Nei, jeg ser jo at det avtar noe, ikke sant, når det har... Så hvis du vugger den litt frem og tilbake da, hvis vi... Ja. Nei, det er åpenbart at det kommer derfra. Jeg ser foran her nå, så ser du liksom at det er i skjøten. Men det, jeg tror også det var lekkasje i den i sted, altså. Så det forsterket det bare, egentlig. Ja. Nei, men konklusjonen er ingen prøvestart i dag. Ja, det er konklusjonen. Ja. Så... Vi dytter den bare litt ut her. Ja. Det vi kan konkludere med når man driver litt sånn overhaling av glasser, er kanskje byttpakning. Ja.